Baby, do a leap and make them dance when they come on. Everybody looking for a dance, throw the one on. Yo, de introduserer en X perfekte X som elsker kriminellt god. Need someone to hug, even took it back to the basics. You see what? Stop! Jeg heter Dowe. Jeg elsker Markus. Ja, dette sant. Jeg elsker Markus eller Sisjøboy. Denne krigen var en feil fra min si, så jeg avslutter an. Jeg vil ikke mer. Du vinner Markus. Vær så god, ta seieren her. Du kan få han på et fat og eta seieren vil du hvis du vil da.